Kjører, så det bare deg, bakken og brettet ditt. Du kan kjøre uavhengig. Du trenger ikke kjøre folk for all moro. Du kan bare kjøre og ha det helt fint når du alene. Har du hatt noen alvorlige skader i din karriere som snowboarder? Jeg har hatt en skade med kneet. Jeg holdt på å ryke flest av bomma i knærne, med kneet mitt. Jeg hadde et ganske stikk, hadde et lite fall etter et hopp i fjor. Så har jeg treffet tre en gang, slått kjeven ut av ledd, men jeg er ikke sikker om man kan klassifisere sånn alvorlig, i hvert fall ikke godt.